Chris Vikene Sandvik har lenge hatt lyst til å utfordre seg selv. Hva ble da mer naturlig enn å sykle fra Slottsplassen i Oslo til Kopervik på Karmøy? Hvor lenge har du hatt denne drømmen om å sykle naturen? Jeg har hatt denne en stund, i hvert fall. Altså, jeg har kjent på hele tiden, og jeg har lyst til å gjøre noe brutalt. Men det er ikke alltid like lett når noen stopper deg i det. Så nå får jeg bare komme meg inn i himmelen igjen. I 2006 mistet Chris gangfunksjonen og talen etter en operasjon i lillehjernen. Dermed var det onaturlig å samle inn penger underveis. Det samlet inn penger til sykehuset, så jeg gjør dette for. Kan få nye maskiner eller apparater for de penger. Så da har vi noen mil igjen å sykle til meg hjemme. Første dagen så samlet jeg meg jo over 40 000, så det tror jeg barneavdelingen kommer til å sette pris på. Med seg på turen har han Glenn Roger Mardal. Han er imponert over innsatsen. Jeg frister han jo med å lokke han med et hotell litt nærmere, altså i Kongsberg i stedet for Notodden, var jo langt nok det, men frem til Notodden skulle han. Det ble voldsomt dryge bakker i slutten, men han likte sykkelen opp, han sko frem, og i dag er han like fine. Han har ikke vondt en plass, så det bare fortsetter med, tenker jeg. Skal mer til for å knekke han? Ja, det vil jeg tro. Han er sterk i sin stut. Notodden! Yay! Yippie!